Hjertelig velkommen til den foreløpig siste videoen fra GDC 2015 her i San Francisco. Jeg er Audun Rodem, og med meg har jeg Marius Kjørmo, og vi er da Gamer.no's utsendte folk i år. Og ja, hva har du egentlig sett på i dag, Marius? Sånn, utenom å sitte i denne nydelige parken, så har jeg vært og sett på noen spill. Jeg har sett på Sword Coast Legends, blant annet. Et kommende rollespill som jeg egentlig ser veldig frem til. De har bare gitt oss noen små drupp foreløpig. Det jeg fikk se i dag var litt av enspillerkampanjen. Dette er et rollespill som kommer til å finne sted i Forgotten Realms. Det kommer til å bruke en tilpasset versjon av 5th edition av Dungeons & Dragons reglene. Og det ser ganske lovende ut, egentlig. Det som kanskje også kommer til å skille det fra andre spill, det er et sånn klassisk ovenfra og ned rollespill. Men de kommer også til å satse veldig mye på en såkalt Dungeon Master-rolle. Så i tillegg til at det er en innspillerkampanje hvor du kan spille gjennom et stort eventyr på Sverdkysten i Forgotten Realms, så vil det også være en modus hvor man kan være opp til 5 spillere, opp til 4 da, eventyrere og en Dungeon Master som sitter og styrer på en måte eventyret da, om hva som kommer til å skje. Og for de som har for eksempel følt utviklingen av Fable Legends, som er et 4-mot-1-spill, hvor du har liksom en slemming som setter opp felle og masse skurker og sånne ting for å ta knekken på eventyrene, så kan dette minne litt, bare at fokuset er litt annerledes. For de her, som en god Dungeon Master, så skal du jo faktisk prøve å ikke ta livet av eventyrene, men du skal prøve å skape utfordringer som er artige for dem. Det høres jo litt spennende ut, det er jo litt sånn game design-aktig hele konseptet, føler jeg. Med at man skal prøve å ja, hindre spillerne i å komme seg inn, men samtidig skape opplevelsen deres, gjør den opplevelsen spennende. Nettopp, og det er det som er fokuset der. Altså, man ønsker på en måte å klare å enda mer å tette da, gapet mellom det pen- og papirrollespill og den digitale utgaven av det. Da. Så det er en å se om de lykkes. Spillet skal komme sannsynligvis sent en eller annen gang i 2015. Okay. Og det kommer mer info etter hvert om det. Hvis nok så skal det være fullt mulig å lage egne kampanjer og sånne ting, men det vil ikke prate noen ting om enda, så der må vi bare henge med sikkert frem til E3 før vi får vite noe mer om det. Kult. Det kommer på PC, eller? Det kommer på PC, tilsynelatende utelukkende til PC, ja. Du nevnte jo Fable Legends. Jeg vet at du har sett på det også. Det har jeg også. Jeg har holdt meg på The Legends i dag, og ja, jeg var nede på gulvet på GDC i Xbox-boothen og pratet med en representant fra Lionhead som utvikler Fable Legends. Og de har jo annonsert et par nye ting relativt nylig. Det ene er at spillet også kommer til Windows 10. Som vil si at spillet skal fungere på tvers av plattformene. Så om du sitter og spiller det på Xbox, så kan du spille det sammen med vennene dine på en Windows 10-basert PC. Da. Ja. Og jeg spurte litt om hvordan de på en måte har jobbet med. Det har jo vært spill som har prøvd dette tidligere. Shadowrun for eksempel prøvde dette, og det gikk jo forferdelig dårlig. Og hvordan de på en måte skal balansere det, at ikke det, man får masse fordeler av å spille på PC-versjonen, som det ofte blir. Mm. På den ene siden så sa de at dette tok de veldig på alvor, og på den andre siden så sa de at de trodde ikke dette ble noe stort problem. Så det blir litt spennende å se og utfolde av det. De sa at løsningen deres, eller måten de angriper det på, er egentlig bare masse beta-testing. Så får vi se. Og den andre på en måte store ting de har annonsert, er at spillet skal være free to play. Mm. Og det vil bety at du i utgangspunktet trenger ikke betale noe som helst for innholdet. Alle oppdragene skal være gratis, og det vil komme nye oppdrag hele tiden som skal være gratis. Og når det gjelder hvilke karakterer du kan spille, så har de lagt seg på litt sånn samme linje som League of Legends, hvor det er en sånn slags rotasjon. Det vil alltid være noen av karakterene som er gratis å spille, og så vil det byttes ut sånn en gang i uka eller et eller annet sånt noe. Hvis du liker en figur og du ønsker å levele den opp og sånn, så kan du kjøpe den hvis du vil. Mm. I tillegg til at det vil være en del sånn estetiske ting og sånn som du også kan kjøpe. Så tanken deres er at de prøver å omtale det som at de selv er veldig generøse, da. Og at målet her egentlig er et sånn overordnet mål fra Microsoft om å skape en lykkelig brukermasse, egentlig mer enn at de skal tjene masse penger på dette. Ja. Om man veldig godt tro på det er jo en annen sak, men det blir spennende å se om de lykkes med det, da, for det er jo på en måte et par nye elementer her som man ikke har sett så mye av, nettopp dette med den typen spill som et free-to-play og på tvers av plattformer. Så jeg tror det kan bli spennende å følge med i hvert fall på det prosjektet her, om det er noe som lykkes, for i så fall så
virker det som om de ønsker veldig gjerne at flere tredjepartsutviklere også skal begynne å ta i bruk denne på tvers av plattformene muligheten som ligger nå med nye DirectX til Windows 10 og Xbox One. Spennende. Ja, men hva med deg? Du har nå vært rundt forbi, du også har jeg fått med meg. Ja, jeg tok en titt på enda et VR-spill i dag. Det heter Pollen. Det er veldig tidlig i planleggingsfasen, og det skal lages i Unity faktisk. Det går enkelt og greit ut på at du er stasjonert ut på en romstasjon. Og ja, det er vel egentlig så langt de har kommet i narrativet, i hvert fall med å forklare det til oss. Det virker som de har noe planlagt, men de vil ikke si så mye om det. Er det 2001 en romodise? Ja, det i den kategorien. Det blir jo litt sånn som Gone Home. Du går rundt og ser på ting, plukker dem opp, roterer på dem og ser på detaljer. Og så visste jeg meg også et parti av en slags opp-ned-trekant som lyst, en slags kristall med mange forskjellige gangveier gjennom. Og det virket som en litt spennende område. Hvis du tenker Oculus Rift, så virker det jo litt klaustrofobisk etter hvert å være i en sånn plass. Men ja, det virket litt interessant. Ikke helt sikker på om jeg har solgt helt ennå, for jeg merket med en gang jeg kom inn i Oculus Rift at det her er et av de Oculus Rift-spillene der jeg blir uvel hvis jeg sitter for lenge. Mm. Noe jeg ikke hadde med Time Machine som jeg prøvde i går. Ja, for det kan variere ganske mye fra spill til spill akkurat det. Og for de som er interessert, så kan du jo gå på gamer.no og finne noen tidligere tester av hvor du har testet Oculus Rift, hvor Det er ganske tydelig at du ikke har det veldig bra. Ja, det skal sies at jeg er en av dem som kanskje har reagert verst på Oculus Rift og VR i det hele tatt. Men jeg merker etter hvert som at teknologien blir bedre, så blir jeg også bedre. Jeg slipper å legge meg ned langflat i flere minutter bare for å slippe unna. Det er jo betryggende å høre. Har du sett på noe annet som ikke er Oculus eller VR-basert? Ja, jeg har faktisk sett på en annen hardware. Jeg tok en liten tur innom Nvidia og så på Shielden deres. Det er jo den nye mikrokonsolen, eller konsolen som de annonserte nå på tirsdag. Som er veldig tynn. Den er faktisk mindre enn en PS2 Slim. Mm. Og ja, de har jo sagt at de skal støtte 4K. Den skal legge på rundt $199. De har fremdeles den der Shield-kontrolleren innbakt i opplevelsen som jeg ikke er så veldig fan av egentlig. Mm. Men det som er litt spennende er jo den er sterk nok til å kjøre noen ganske grafikkintensive spill. De har jo nevnt Doom 3, Crysis 3 og sånt. Jeg prøver faktisk Crysis 3. Det hakka litt. Det var ikke veldig optimalisert. Jeg fikk ikke noe godt svar på om det på en måte var ferdig eller ikke, men vi får vente og se. Det andre er at de skal stream spill, og de skal ta i bruk sin egen streamingtjeneste. Mm. Med den prisen der så kan jo det være, ja, det kan fungere, men det her er jo, hvis jeg ikke husker feil, så er det tredje gangen Nvidia lanserer noe med Shield-navnet. De lanserte først en sånn PlayStation Portable-aktig kontroller med flipskjerm, så en tablet med tilhørende kontroller, og nå den her TV-dingsen. Så jeg får litt inntrykk av at Nvidia bare kaster ting på veggen for å se hva som setter seg fast. Ja, altså, jeg lurer også litt på hva som på en måte er markedet her, da. For hvis, altså, hvis den kan kjøre en del spill selv, kommer den da til å kjøre Steam liksom, og direkte på den maskinen? For dette er vel så vidt jeg skjønner et Android-basert system. Ja, det bruker den nyeste Android-chippene, og det er derfor den får til å spille sånne spill som Doom 3 og Crysis 3 og Borderlands, the pre-sequel. Ja. Men samtidig så, hvis du på en måte de ordentlige spillene, de er nødt til å streames ifra en annen kraftigere PC uansett, så finnes det vel egentlig allerede teknologi som ikke er en stor boks du må ha under TV-en din for å få streame spillene dine til TV-skjermen. Ja, nei, vi får egentlig bare se litt mer på hva de tilbyr av spillopplevelse. Jeg er ikke helt sikker på hvor de går hen med det nå, men det kan jo hende at de har noe i ærmet som jeg ikke har sett enda. Ja, vi får vente og se. Ja. Det tror jeg faktisk var alt vi hadde for den gangen her. Takk. Hvis du har sett på alle fire filmene vi har laget, tusen takk for det. Vi har prøvd oss litt fram med video og sånn under messa, og funnet noen ting som fungerer og noen ting som ikke fungerer. Men nå skal vi egentlig bare... Vi har en dag igjen, men vi rekker ikke å filme nå før vi drar. Så det her blir dessverre den siste videoen. Ja, så er det jo bare å følge med på gamer.no for den videre dekningen som vi kommer til å ha av en del av de inntrykkene vi har fått her på GDC. For det er jo mye vi ikke har snakket om her også. Mange avtaler. Marius har en del NDA-avtaler, for eksempel. Men takk for at du fulgte oss, og ha det bra!